Minister. Flo. Helge Haugen prøver å krige den fram. Lundemo. Og to. Roper de på hens, Sogndal-spillerne. Se igjen her. Ja, ta på hånda til Frode Kippe. Ja, 10 mål I andre divisjon for Bærum forrige sesong, 20-åringen. Ikke noen mål I tippeligaen så langt på Marius Lundemo. Prøver seg her, det bra også! God redning, Dahlin! På pletten, svensken. For fin treff der, Marius Lundemo. På første, der Helge Haugen og Hedder unna Fofana til Lundemo Andersson ligger dypt Ropes på skyt, man løfter den inn Andersson Tas ned av Kippe Og så det litt kaos, og så det 1-0 Det Palmi Ravne Palmason Det en akrobatisk avslutning av Palmason som stod for dette av sesongens mål I fjor. Her liker de musia, men mye av æren skal gå til Frode Kippe. Andersson, Bjørn Helge Riese, kun med seg Knudson, det kan være mer enn nok. Knudson på løpetur mot Valgardsson og Utvik, så kommer Palmason I midten. Ut til Morike Fofana, får en to, strålende redning av Dahlin! Holder Sogndal inn I matchen der, Erik Dahlin. Ut nærmest I håndballstjerne. Offside på Knudson. Får vi den igjen. Ja, det ser rett og slett feil ut. Karadas vinner duellen, men Ruben Gabrielsen som tar nedfallsflukten, måker den opp I lufta. Palmason, det en mega bra ball til Erling Knudson med Utvik I helene. Kommer han mot Dahlin, og han lopper, og det lekkert av Erling Knudson. Han gjorde mål mot Glimt I forrige runde, og her lobber han Dahlin til 2-0 omtrent før andre gang I gang. Men passningen til Palmason, den det høy klasse over. Knudson kjapt I beins, og han iskald når han får muligheten, og det lekkert utført avslutning. Fosser ifra Utvik. Og ser Dahlin komme. Nå Frode Kippe som takker fansen. I det som altså hans 316. Toppseriekamp. Og det det han også skal få blomster for her, ser vi. Ønsker å hedre Frode Kippe her på Åråsen. Som seg hører og bør. Gikk forbi Aril Sundgått I dag. Jonas Olsson, hva gikk galt I dag? Nej, det var så mycket galt idag. Det bara gratulera Lilleström till en väl genomför match. Vi kom inte upp I normal standard utan Lilleström vinner helt förtjänt och spelar mycket bättre fotboll än vad vi gör. Så grattis Lilleström. Tack ska du ha Jonas Olsson. Magnus Haglund, 3 nya poäng idag. Hur förnöjd är du med gutta dina? Nej, jag är förnöjd för vi gör en väldigt stabil kamp. Jag vet inte om Sogndal har någon målchans egentligen. I kampen och vi har två fina skåringar och har några möjligheter till så jag är gott förnöjd, en stabil insats.